Da var det onsdag, og det er V76 fra Bjerke. Mitt fokus er som vanlig på dagens dobbeltspillet, og det er siste dag i superuka for dagens dobbel. 100 000 ekstra i dobbeltpotten, som vi håper å kunne skrape med oss noen kroner av. Jeg tror at det handler om en kusk i dag i dagens dobbeltspillet, og det er Magnus Theien Gundersen. Magnus Theien Gundersen kusker begge mine hester i dagens dobbeltspillet. Jeg skal ha en rekke, og i dagens dobbel 1 betyr det da hest nummer 3, Tortuga Bee. Så helt strålende ut siste gang, der han stanga i lederryggen hele veien over mål. Har et fint løp foran seg her, og bør vinne greit. I dagens dobbel 2 så er det flere hester som er i god form, men jeg tror hesten med 5, Trollsolen, er den beste hesten i feltet, og at Magnus Theien Gundersen i dag ikke gjør noen feil i sulkesettet og leder den trygt over streken først. Det blir ei rekke 100 kroner. Lykke til!